Forrige gang på Total Drama Island. Deltakerne ble sendt ut på safari. De lot som de var dyrepassere, selv om noen av dem nok heretter vil jobbe med andre ting. Og Heather og Duncan dannet allianse. Og det hjalp jo litt, selv om andre også hjalp til ved å stinke. Denne uka vil de 6 gjenværende camperne trenge all den støtte de kan få. Vil Heather og Duncans allianse overleve enda et oppdrag? Slipper Heather unna skammens brygge nok en gang? Og hvem vil bli stemt ut denne uka i den mest dramatiske leirbålseremonien til nå? Finn ut i kveld på Total Drama Island! Hei mor og far, jeg har det bra. Dere to kan slappe av. Dere spurte hva jeg ville bli. Nå har jeg svaret og er på glid. Jeg vil jo bli kjendis. Leve livet i sus og dus. Bli med meg en tur, for jeg er fus. Jeg vinner og ingenting kan stanse meg på min ville vei. For jeg vil jo bli kjendis. Na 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 na. Jeg vil jo bli kjendis. Jeg vil jo bli kjendis. Total Drama Island! Kan vi få ro, eller? Hva er det som foregår? Er det der smultringkopteret? Velkommen tilbake til Total Drama Island! I over 6 uker nå har vi sett 16 campere presse seg til det ytterste. Og de blir sparket rett på huet ut av øya av medcamperne sine. Det suger å være dere. Ezekiel, Eva, Noah, Justin, Katie, Tyler, Izzy, Cody, Beth, Sadie, Courtney, Harold, Eva igjen, Trent, Bridget, Lindsay, DJ og Izzy igjen. Bare 6 deltakere er igjen. Og etter 6 uker med mygg, dårlig leirmat og enda verre dasser, er de 6 finalistene omtrent så nære sammenbrudd. Vi har prøvd å finne en måte å hjelpe dem å stresse ned på. Men vi fant ut at det er mye morsommere å lenke dem sammen og se om vi ikke fikk kjørt dem enda lenger. Har tilsynsføreren til Duncan sendt en hjelpepakke? Nei, her dreier alt seg om dagens oppgave. Den trearmete trekampen. Trearmet? Som 3 armer? Ja, 3 oppgaver, 3 lag med 2, 3 armer per lag. Har du møtt de folka? Jeg lenker meg ikke til noen av dem. De på vinnerlaget får begge slippe og risikere å bli stemt hjem i kveld. 6 lange uker. Jeg vet ikke om jeg klarer mer av dette. Hvem av disse folka som er verst? Jeff. Den fyren er i konstant godt humør. Ingen er alltid i godt humør. Og hvis han sier død, eller kul, eller spise med åpen munn en gang til, så tror jeg kommer til å skade ham seriøst. Leiren er helt ålreit, og det er veldig kult å være her. Ja, men jeg savner vennene mine, da. Hei, hvis dere ser på, her er en hilsen til alle vennene mine der hjemme. Jeg liker jo de som er igjen på en måte, men de er bare så deppa. Bortsett fra Owen, den fyren kan feste. LeShawna er kul, men Gwen og Duncan er bare så seriøse, og Heather friker meg ut med alt det strategipratet. Jeg trodde å være blant de siste 6 skulle være kjempekult, ja.
Men det er liksom ganske heavy. Dette stedet er rene torturen. I fengselet hadde vi nå i hvert fall en halvtime med TV per dag, og gærningene hadde de på et sted for seg selv. Jeg mener, denne dassen er det eneste stedet jeg kan få litt fred og ro på. Og ja, du går ikke frivillig hit etter Owen. Ja. Og jeg vet ikke hva Courtney sa til Leshona, men plutselig så synes hun jeg er en sånn ålreit fyr eller noe sånt, og så vil hun bli venn med meg. Jeg har ikke venner. Skjønner du, eller? Yo! Dette er en melding til alle dere jenter der hjemme. Shira! Du vil ikke tro så mange gærninger som er samlet her. Men jeg kom for å vinne, og jeg holder ut. Bare 5 camper igjen å slå. Yeah, baby! Siste 6! Plass i finalen! Woohoo! Demp deg litt, da. Det er ganske stilig å være her. Jeg ble helt syka ut. Woohoo! Den første av de 3 oppgavene. Konkurranse om oppvisning. Hør her, da. Dette er som en drøm jeg hadde en gang. Den smultringkopterdrømmen? Har du hatt den òg? Hvert lag velger en giver og en mottaker. Mottakeren skal holde hendene på ryggen og gjøre det enda vanskeligere for giveren. En ting til. Dette er pysenøkkelen. En dødningnøkkel som låser opp alle håndjern. En sånn nøkkel følger med hver oppgave, så du kan fri deg selv fra lagkameraten. Men hvis det er det dere velger, har dere tapt konkurransen. Hallo! Hvordan vinner vi dette? Sjef henter fat til begge lag. Seieren går til dem som får i seg alle delikatessene raskest. Jeg ordner spisinga. Tror ikke det, gitt. Skranglete beinranglkrek. La oss bryte hånd bakom, da. Kom igjen, pingle. Vi skal da ikke slåss med hverandre, vel? Vi er på lag, jo. Da er du den som spiser, da. Kult! Nei, vent. Jeg skal være spiseren. Kult! Vent. Så deilig. Jeg tror ikke kyllinger egentlig er grønne. Kanskje det er kylling med lime og sitron? Tok det! Du kan være spiseren. Kult! Kan du gjøre det saktere? 1, 2, 3, åpne. Å, du skulle smakt på den her, altså. Åpne! Mye fortere! Det teller ikke hvis vi søler. Å, ostekaka er nydelig. Dette er ikke prøvesmaking, det er en konkurranse. Nå gidder jeg ikke mate mer. La oss se hva du kan. Og vinnerne er Heather og Owen. Ok, Owen. Kjempebra. Litt av en spisemester. For et lag. Takk. Heather ble veldig snill mot meg da jeg vant spisekonkurransen. Og det skjønte jeg liksom ikke. Og til alle deltakerne som allerede har reist herfra, vil jeg bare si at for det første vil jeg langt ifra kalle dere noen tapere. For det andre så vet jeg at noen av dere syns at strategien jeg har brukt her på øya har vært litt grann barsk. Men jeg har bare vært med på leken så godt jeg kunne. Det var aldri personlig. Jeg beundrer hver eneste en av dere, og det håper jeg dere tenker på når dere skal finne ut hvem som faktisk fortjener å vinne. Takk! For et lag! Når vi snakker om lagspill, er du flink med dopapiret? Owen er motbydelig. Hvis jeg kommer levende ut av denne søppelhaugen, har den overdimensjonerte rumpa hans besøksforbud. Ikke ille ment. Alt i orden. Siste sjans til å bruke pusenøkkelen før del 2. Prøv da. Du, siden du og jeg ikke er helt enige om denne oppgaven, skulle vi ikke bare... Hold kjeft og konsentrer deg. Du slipper ikke unna så lett, nei. Jeg måtte jo prøve. Heather skremmer meg. Hva er oppgaven, Chris?
Nede på stranda ligger det 3 kanoer. En til hvert lag. Oppgavene er å padle kanoen mens dere har på håndjern. Hele veien til Boney Island. Og der skal dere åpne en eske som venter på dere. Av sted! Nei, jeg setter meg foran, kjære. Bare ikke prøv det. Ikke prøv å tøffe deg med meg, småen. Hvorfor ikke bare la Lille eller Shona sitte foran så jeg kan styre? Lille fleiprøler, du er... Å, nei. Den setningen der fullfører du ikke. Ta i, store gutt! Som det var en lastebil full av smultringer! Og en gang hadde vi en stor grillfest. Og kameraten min og jeg bestemte oss for å ta plenen til naboen og plante den i skolegården. Jeg bryr meg ikke. Nei, det var bare så stilig! Vi satte opp en flaggstang på den og fikk faktisk lagt ut nesten hele gressmata før det ble tatt. Og rektor han ga oss den lengste gjensittinga i skolens historie. Kan ikke du holde kjeft? Sinna, eller? Jeg skjønner. Jeg er den sinte, sprø gatejenta som bare er slem og nebbete som vanlig. Slapp av, det var ikke det jeg sa da. Kom igjen, padle. Jeg gjør hele jobben her, og det er ikke jeg som sitter i den tyngste halvdelen. Pass deg, ellers så får du padleåra et sted du ikke vil like det. Vel, jeg kommer snart opp i fjeset ditt, og gjør jeg det, tror jeg ikke du vil like det. Å ja, det tror jeg ikke du tør. Du preiker og preiker, og egentlig er du bare en diger krembolle. Sier hvem? Jeg kan da se. Du var helt gæren etter Courtney, og bare ikke prøv å nekte for det. Er det alt du har? Ikke dårlig, har du mer, eller? Hun fortalte meg om kaninen. Å, nei. Du ville ikke la DJ tro at han ble sviktet av det lille kosedyret. Ok, greit. Hunden min, Petey, rømte hjemmefra da jeg var 6 år, og jeg ville ikke at DJ skulle gjennomgå det samme som meg, ok? Jeg visste det. Jeg visste at under det harde skallet så finnes et stort hjerte. Ja, men gidder du å bare holde det for deg selv, eller? Så da padler du da, eller? Hemmeligheten din er trygg hos meg. Helt fra jeg var liten, har jeg aldri følt at noen ville høre på hva jeg sier. Jeg er et menneske med dype følelser. Owen, ikke element, men jeg er ikke interessert. Der! På stranda! Jeg ser dem! Ratta da! Velkommen til andre del av den andre oppgaven. I episode 8 skal lagkamerat Beth Boney Island tiggerfigur. Hun sa hun ga den tilbake. Hurray! Hun ødela den og skyldte den ned i septiktanken. Jeg vet det. Innholdet i eskene skal tas med tilbake til hulen av livsfarlig terror. Og det bør dere få gjort litt kvikt. Jo lengre dere har figuren, jo verre går det. Og ja, den ene skal sitte på ryggen til den andre. Kos dere! Hopp opp, cowgirl! Alle gutter har en grense, og min går ved 200. Wow! De to er som melk og sitron. Prøver å skille seg hele tiden. Vi har en oppgave. Hvis du... Det var nesa. Det var bedre. Wow! Sjekk all den skjønnetismen her, da. Se her. Vent litt. Er det feil? Det er ingen strand på kartet her. Nei, det kan jeg huske fra forrige turen. Er ikke moder natur kul? Hva? Det blir totalo perfecto for Wawanakwa-albumet ditt. Album? Hvorfor kan du ikke ta det litt seriøst? Hva er det som går av deg, babe? Er du ok, eller? Du behøver ikke å late som du liker meg. Jeg har det bra, så la meg være i fred. Jeg later ikke som. Jeg liker deg jo. Sikkert. Og hvis vi gikk på den samme skolen, ville du sikkert invitert meg på de der festene også. Så klart jeg ville det. Men jeg trodde ikke du ville være med. Hvorfor ikke? Er jeg ikke kul nok? Nei, det virker bare ikke som om ja, det er din stil, liksom. Du syns vel kanskje at sånne fester bare er dumme likevel? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke vært på noen. Å, er det sant? Har du aldri vært på fest før? Nei, ok. Noen ganger skulle jeg ønske jeg hadde. At jeg for en dag kunne vært en av de glade, sprudlende jentene som kunne bli venn med hvem som helst, og som bare elsker å spise hauger og sukkergreier, og liker karaoke, cheerleading, hestehaler. Jeg tror bare ikke jeg har de genene, altså. Man har ikke festing i genene. Det er en tilstand. Ja,
Når vi drar hjem fra øya, kan du komme på et kjempeparty, Shemoy! Kult! Yeah, baby! Du har jo fått inn sjargongen allerede, jo! Wow! Jeg tror ikke jeg er klar for sånne wohoer ennå. Woho! Vi fikser det, vet du. Hoppla, kompis! Rolig her nå. Rolig nå. Vi er der! Bare et par skritt til nå, så Dette fikser du, Leshana. Er du gæren, eller? Så tøff er det ingen som er! Dette her er skrekkelig! Vi er helt sikkert allerede danka ut. Nei, vent! Jeg tror ikke noen andre har vært her ennå. Vi kan fremdeles vinne. Det imponerte! Woohoo! Ja, det er det jeg kaller woohoo! Woohoo! Ah! Woohoo! Woohoo! Ok, tro ikke at jeg er sånn tanketom partydyr selv om jeg frika ut litt. Den fyren får bare alle i så godt humør. Og det blir poeng for drømmelaget Gwen og Jeff. Yes, det er partneren sin. High five! Nå, litt av en dag, hæ? Råtten matkrig, kjøttetende bevere. Men nå må vi finne en vinner her. Alle har fått poeng uten Leshana og Duncan, som ikke har fått ut fingeren. Og dagens siste oppgave... Slapp av, det er bare Iva. Wow, 2 Ivar? Så irriterende. Totempellen av skam og dyp fornedrelse. Oppgaven? Sett sammen hodene i den rekkefølge kameraten deres ble stemt ut. Hvis ikke, dere tar pysenøkkelen. Tid for hoderulling. Se så fin Justin er. Se, til og med treskjæringa av ham er helt brennheit. Jeg mener det er bra skjært ut. Trekkene hans er fremhevet. Jeg mener, noen har fått en veldig bra til. Nå, se hvem jeg fant. Lindsay og Beth. Synd at ingen av dem klarte å bli med lenger. Litt av et sjokk. Disse vedstykkene har mer hjernekapasitet enn de 2 til sammen. Ok, jeg tror Katie ble stemt ut som 5. Nei, det var Sadie. Var det ikke Katie? Jeg kan aldri huske det. Katie var hun som var redd for dumme frisyrer. Eller var det Sadie? Åh! Skal vi se hva det mest snakkesalige laget driver med? Hva er dette? Ikke Det er ikke noe morsomt. De fleste gutter kysser jenter de liker. Du skjærer dem i huet. Mr. Tøff er ikke så tøff. Og hvem sier at man må være tøff hele tida? Hæ? Lille frøken Crazy, hun der burde gått med hjelp på. Kan du holde opp? Det er utrolig at hun får gå løs i gatene. Kan vi slutte å snakke om det? Ærlig talt, hun er en fare for vanlige folk hvor hun går. Hold opp! Hvor er pysenøkkelen? Nei! Trent var neste. Vi har en vinner. Latunka og Shvana vinner. Det betyr at hvem som helst kan stemmes ut i kveld. Det var gøy, ikke sant? Mamma har alltid sagt at hvis du ikke kan si noe pent, så kan du bare holde munn. Og da kan Heather bare holde kjeften. Hun er den slemmeste og ekleste, den største på hele Kalamazoo. Ikke element. Helt i orden. På en måte respekterer jeg deg for det. Gjør aldri det igjen. Dere har alle stemt og sagt hva dere mener. Deltakeren som ikke får en marshmallow her i kveld, må umiddelbart gå ned på skammens brygge og derfra ta taperbåten. Det betyr at du er ute av dansen. Og du får ikke komme tilbake. Aldri. Den første marshmallowen går til Leshana. Så, Duncan, 4 deltakere igjen og bare 3 marshmallows. De neste marshmallowene går til Heather, Owen. Jepp. Ja, men en fin måte å tørke gliset av et campertryne på.
Vise ham et fat med bare én marshmallow på. Jeg skal ikke ljuge. Jeg visste at ble det en popularitetskonkurranse, ville jeg tape med en gang. Jeg måtte stemme ut Heather. Du dreit deg ut skikkelig for noen uker siden, og jeg har god hukommelse. Jeg måtte være idiot hvis jeg stemte ut noen akkurat nå. Ikke noe personlig, det er bare strategi. Her står jeg med kveldens siste marshmallow. Og det er enten Gwen eller Jeff som må dra herfra. Det er greit. Det har vært en fin tid. Hva er det du driver med? Ikke ødelegg! Den siste marshmallowen i kveld går til Gwen. Jeff, jeg tror hvis du må dra nå. Hva? Er dere blitt helt gærne? Jeff er den flotteste fyren i verden. Ja, bingo, søster. Som om Heather kunne tatt et tap. Flott kan det være så mye. Og du bekymrer oss ikke så veldig hva det angår, Gwen. Ikke noe stress, Gwen. Her da, folkens! Vent! Jeg har noe til deg. Og kamera! Jeg dro tilbake og hentet det. Jeg beklager. Det er nok kanskje litt grann av Wawanakwa-sjøen i det. Da blir det en bedre souvenir, da. Ja. Ha det, da. Og takk. Vent litt! Si smil!